Nå er vi i garderoben. Dere er trenere. Okay. Dere har vært deres lag. Okay, gi meg den første. Vi er okay. De hører oss. Vi har det ikke på øret. Fordi det går ikke an med to... Nei, men de hører oss. De ser jo på streamen. Ja. Okay, Frans, det viktigste er at dere fortsetter det dere gjorde med meg. Fortsett med klikk-klakken. La spillet gå. Og en som er veldig vesentlig. Markus kommer til å instruere dem til å gå for taklinger. Oppsøk taklinger. Der er oppsøkt de. Da vinner vi. Markus, har du noe å si til Aron og Tobias? Jeg sier bare at Aron og Tobias, alle mann i forsvar, spill kynisk, park the bus. Ikke takk! Hva skjer med det? Taktikk! Kvikler! Dette er greia. De er tikk i takka, som betyr at de senter mye, som betyr at taklingen hjelper ikke like bra. Så bare hold dere tilbake, la de slå feilpassninger, og så kjører de på kontering! Aron og Tobias representerer Markus. Og som spiller som Barca. Se på det barometeret. Og så er det Frans og Edvin, som representerer Randulle. Og som spiller Brasil. Som passninger, gutta. Passninger. Markus er Barca her, egentlig, da. Ja, veldig bra. Det her var faktisk mer... Ikke ut med keeper. Gå tilbake med keeper. Det var vanskeligere enn jeg trodde å se på den kampen her. Det kjenner jeg allerede. Er du stressa? Ja, jeg er veldig stressa. Dette er bra spill. Dette er en viktig kamp, kjære. Veldig bra. Bare la de spille, la de loke. Klikke ned. Ja, bra. Klikke ned. Der ja, bra. Bra. Og så kjører vi på kontra. La ballen trille. Ikke rus. Der ja! Putt den! Ja! Det er så deilig! Og så, altså, ikke legg dere bakpå. Hold det gående. Pøse på. Dere kan spille. Men ikke rus. Heng dere tilbake. Dere er så gode, gutta. Heng dere tilbake. Dere spiller. Tobias Starn her, og Aron løper opp. De har ikke gitt seg, vet du. Nei, de er med. Nydelig! Ja da! Legg innstillingene på defensiv, for den linjen står for høyt. Nei, ikke hør på han. Og så går dere på kontringa, for dere trenger bare de tre angrepsspillerne. Verre er ikke. Nei. Der, ja! Ikke rus! Send dem tilbake! Bra! Ikke rus! Kjør! Nei! Tobias Storn! Det er så nærme. Ok, greit. Bare ro deg helt ned. Og ta med piano igjen. I forsvar, ikke rus på. Hold dere tilbake. Jo, rus masse. La de sentre og høye. La det ruse. Bra! Bra! Å, kom til oss! Skyk! Vi har sløpet på! Å, han blir neste! Hva skal vi neste? Og så kontering. Hold dere tilbake! Ikke rus! Der, ja! Ikke rus! Hold dere tilbake! Ja! Å, Tobias, har du en takling der? Ikke! Legge! Yes! Frans, sett deg den i kassen! Vet du hva? Edvin. Dette er en jevn kamp. Frans. Nydelige mennesker. Oh. Vet du hva? Jeg elsker dere nå. Dere gir meg så ufattelig godt utgangspunkt. Det må være Al Pacino-kvalitet over den her. Ta det med ro. En til, så er det punktert, gutta. En til. Og så må dere huske at dere må spille sammen. Hvis én går på, så må noen andre trekke tilbake. Spill sammen. Bra. Passe på løpet. Bare falla. Nå igjen! Og så skyter vi! Han setter den rett utenfor! Den er så viktig. Oi. Bra angrep. Det er greit. Fortsett sånn. Det er sånn det skal være. Dere ser det er mulig. Gå for kula. Gå for kula! Bra, Gustavsen. Nydelig. Så spill sammen. Tobias, send det til Aron. Bare trekk hjem. Nei, én inn i boksen! Aron setter i kassa! Dette snakker jeg om! Det er fotball! Unnskyld! Det er... Beklager! Sanja! Dere spiller så nydelig nå! Dere spiller så nydelig! En inn i feltet, en ut i press! Dette er nydelig! Du er raskere og du er messig! Der, ja! Nydelig! Bra! Men der har vi en går frem, en går bak! Kjør! Ser du? Det er borte fra han. Edvin er klar. Der, ja! Det er frispark. Det er så filmete. Og det er kort. Det er ikke kort. Ok, er dere gode på frispark? Ja, bra. Se. Begge på linja. Trykk. Philippe Louis. Linja! Ok, bra. Begge to på linja, gutta. Tobias kjører på. Aron tar den der. Inn i midten. Ja! Ja!
Andreas Andreas! Jente! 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 Oi, det er så deilig! Det er så bra fotball! Det er samspill! Det er glede! Det er sjokolade! Gud av meg! Ikke takle! Ikke bli gira! Ikke takle! Hold dere stille! Ikke rus! Hold dere tilbake! Holder dere mål, eller? Jeg trenger ikke stede dere. Dere kan det. Der, ja. Det er så deilig. Ikke på første. Ikke på første. Bare hold igjen. Bare hold igjen. Legg det! Ta det rolig. Sett det rommet. Bra. Stoppet tar du, Tobias. Ikke rus. Ikke rus. Ikke rus. Edwin til Frans. Ikke rus. Og så kom det. Og så kontrer vi. Du ser Messi! Du ser ham! Der er han viktig! Da blir det her så viktig! Nå må dere spille sammen! Dere må spille fotball sammen! Å, det er så deilig! Det er så deilig! Det er så deilig! Jeg blir helt gæren. For en omgang! For en omgang! Det greier jeg ikke. Det orker jeg ikke. Viktig. En på, en tilbake. En på, en tilbake. Bra, William. Bra, William. Bra, William. Bra, William. Å, Frans, takk. Å, nei. Veldig bra. Altså, nå har vi overtaket, folkens. Hold det gående. Kom på løpet. Der, mellom. Marius gjør det spettet og se. Så stille har det ikke vært i løpet av de fem timene vi har vært i gang. Nå skjer mye rart her. Og bra, gutta. Den er så nydelig. Hvem er der? Kom igjen, William. En på. Bra! Bra, kom an! Kjør! En på han. Nydelig. Og så sett i gang! Å nei, nå må du bare gjøre din greie! Gjør din greie! Offside! Nei! Det der er helt sjukt, gutta! Dere får nye sjanser. Ta det helt med ro. Bra. Is i magen! Du er så god alene! Nydelig spill! Ja! Fy i alle dager. Kjør! Trekk tilbake! Kjør! Bommer han, og stressa! Nei! Legge! Nydelig. Det er så ufortjent! Kom og gutta, vi har alt spillet! Kjør da! Det er så godt spill! Gutta, kan dere spille? Ikke rus! Jaaa! Det er så deilig! Det er så nydelig! Nydelig! Nydelig menneske! Yes! Det der er faktisk noe av det mer vakre jeg har sett. Det er et av verdens åtte underverker. Det er noe åtte underverker. Helt sykt. Jeg elsker dere så ufattelig mye. Du er så god! Smell inn! Det er så bra sett! Bra! Sett i gang, Neymar! Nå, spaken! Bruk spaken og løp! Oi. Ikke senter enda. Der, ja. Nydelig. Og så! Ja! Og så blir det! Det er et så viktig inngrep! De spiller stygt og stygt. Det er så bra. Kirurgisk inngrep. Det er så bra. Som det ikke kom godt ut av. Aldri i livet om de treffer målene. Legg inn. Legg inn. Er det noen som har parasett? Jeg fikk vondt i hodet av feiringen. Legg inn. Ikke skyt. Er det Messi som skal ta den? Nei, trygg! Tobias! Få den bort! Jeg klarer ikke å se mer. Inn mot midten nå. Nå er det snart over her. Nei. Bra takling av David Luiz! Frans tar den, Sander Edwin. Punkter! Og her er Frans! Smell inn! Oi! Er det nok? Blåsa da. Aron, siste angrep. Aron og Tobias. Tenk nå. Snakk sammen. Si hva dere gjør. Jeg elsker det så ufattelig mye. Jeg står i evig gjeld, og hvis jeg taper nå, så skal jeg... Frans og Edwin. Gjør noe syke gøy. Hva synes dere, gutta, om innsatsen deres? God innsats, gutta. En veldig kul kamp. Veldig god. Tømt for energi.